Atter en fin dag var på trappene, og det begynte å minke på turer i mitt nærområde som jeg ikke hadde gått. Men det var en tur på snig som jeg ikke hadde gått, nemlig Kjerringhei. De tror jeg en fin og solfylt høstdag. Jeg heter Elisabeth Seland, og dette er min kanal Elsa Visits, der jeg drar rundt på Sørlandet til steder som er verdt å besøke. Sjekk videobeskrivelsen for å se på kartet hen vi gikk, og få teknisk info om turen. Jeg parkerte med snig bedehus. Veien skulle gå opp fra bukta på den andre siden, og jeg skimta en vei bak det ene huset. Etter et forsøk som endte langt inn i en hage, innså jeg at det måtte være feil. Etter litt studering fant jeg den riktige veien på andre forsøk, og traska oppover. Jeg gikk forbi bratte hager, og lenger oppe skimta jeg en hytte. Bak meg så jeg ned på Snigfjorden og stranda. Oppover fortsatte jeg i skogen, bratt, helt til veien delte seg. Skiltet fortalte meg hvor jeg skulle gå, og videre var det merket i rødt. Stien var steinete og fortsatt bratt. Jeg gikk gjennom grass, over stein og over gjørme, med en steinrøys ved siden av meg. Jeg traska og traska, kom til enda et kryss og enda et. Her var det flere turmuligheter til en annen dag, men denne dagen skulle jeg til Kjerringhei. Enda var det et stikke gjennom skogen før jeg skjønte at jeg nærmer meg. Så kom jeg til postkassen og noterte meg i den. Jeg så ned på Onderøy og Furuholmen. Svinør var gjemt bak noe dis, og jeg kunne akkurat se ned til Lonestrand. Disen lå som bomull på sjøen, og var både irriterende og vakker. Så hørte jeg noen bak meg på stien, en slags pusting og pesing. Var det et dyr? Nei. Det var en sprek dame med 70 kilos ryggsekk. Jeg hilste på henne, og det viste seg at hun var røykdykker, og hadde løpt opp bakkene som jeg nettopp hadde slitt meg opp. Og jeg hadde ingen sekk. Sprek dame. Røykdykking er definitivt ikke noe for meg. Så bar det nedover igjen, og etter en stund kom den spreke dama løpende forbi meg igjen. Jeg tusla nær den siste strekningen, og snart var jeg tilbake på snig. Her var det ingen dis, og jeg kikket over til bedehuset hvor bilen min sto. Konklusjon. Turen til Kjerringheia var ikke så lang, men bratt og effektiv. Turen passer fint for røykdykkingstrenere, kan jeg tenke meg. Men den passer fint for meg også, i et lavere tempo. Men jeg skulle ikke bestå noen test, bare se en fin utsikt og lage film av det. Og jeg koste meg. Kjerringheia anbefales. Har du vært på Kjerringheia? Kommenter gjerne, eller kom med tips til andre steder jeg kan dra. Neste gang tar Elsa Visits turen til Hagla. Noen hadde sagt at den var kort og bratt, så jeg så for meg en slitsom tur gjennom tett granskog av en eller annen grunn. Det var slett ikke sånn, men en trivelig tur gjennom søraunedalsk terreng. Følg med og abonner gjerne på kanalen min. Det er helt gratis, og da får du varsler hver gang det kommer ut noe nytt. Vi ses!